femstjerneturbo. Galopperer på nytt ni prektig. Kommer her nå straks inn på den siste svingen med nummer tre, Nilli Vårberg. Toårsjefen Selma, 11 Tindrap er med som tredje. Første fem siste rund går 1.32,9. Innvendig der bak nummer fem, Stjerne Turbo. Kommer her rundt den siste svingen, så det press nå fra nummer to, Ognøy-sjefen Selma. 11 Tindrap kommer bakfra. Vi har innvendig tre, Nilli Vårberg, her ved utgangen av den siste svingen. Og ut i oppløpet så kommer vi med nummer to, Ognøy-sjefen Selma. Lengst ut kommer 11 Tindrap, innvendig tre, Nilli Vårberg. Der bak fem, Stjerne Turbo, men det er nummer to, Ognøy-sjefen Selma. To, Ognøy-sjefen Selma, lengden foran 11 Tindrap. Svein Ove Vassberg her med nummer to, Ognøy-sjefen Selma, som går under her den siste biten. To, Ognøy-sjefen Selma foran 11 Tindrap. Så var det kamp om tredje går til en... Ja,